Skål. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Custa Official og Nordic Sessions. Jeg sitter her i dag igjen med Figur, og i dag skal vi gjøre noe dritkult. Fortell litt om det, Figur. Litt det samme som de to forrige, bare at nå er det jeg som rapper, og Kim synger. Det er en liten sånn mini-rap-låt, hvor ett vers er delt opp i to vers. Så det er en sånn, ja, en mikrolåt da. Og vi skal i dag rappe og synge om farger. Colors. Colors. Og det er fra Fredrik og Co. Det er de som har foreslått det. Bare for å ta en kjapp recap fra forrige. Vi rappet om jobb. Sara her sier, jeg tror kanskje North rappet om å være ingeniør. Og at Køste kanskje rappet om å være i Røde Kors. Så sier Toby Thys her, North, han var noe sånn sjef vakt i en strippeklubb. Er ikke så langt. Og Køste, hva var det han sa her da? Å, vaskehjelp, ja. Og Køste, ja. Kan meddele at ingen av dere hadde rett. Andy skulle sikkert ønske han jobbet i strippeklubb, men ja. Nei, han jobber på XXL. Sportsbutikken. Yes. Et eller annet sted. I våpenavdelingen. Og du jobber som... Jeg jobber som fotograf. Men du rappet om... jeg rappet om en mor som jobber i barnevernet. Yes, riktig. Det er det. Ja. Og så har vi EM0360 her, som gjetter riktig på meg. Jeg jobbet i barnehage. Yes. Er du klar for låt? Fett. Kunne beskrive hvordan livet er delt opp i farger, ville gjemmelt deg et bilde av sorthet og anger. Jeg er ingen regnbue, men se alt i RGB. Bokstaven S-S-S-I er med konvertert til JPG. All black som Johnny slash all about the green man som jeg spender cash. Holder malinga til Munch når jeg svelger Alvedon. Alvedon, ikke Terry når jeg snakker Richardson. Fanger opp en rød løper, for opptaken er svart-hvit. Det er Scarface up in this. Du ser meg løpe som om de var løver. Svart og hvitt vi striper, og vikte det bedøver. Hvis jeg kunne beskrive hvordan livet er delt opp i farger, ville gjemmelt deg et bilde av sorthet og anger. For ingenting er gratis, ingenting er lett, ingenting er rødt før det har vært violett. Gråsona henger løst her i vinden, men jeg har det fortsatt fett, hey. Et kurvelag og blått blir turkist, med kurvene som øker opp, krasjer nok og alt blir mørkeblått. Effekten av en månelanding, og det raser rundt en mann, det er live og han er falt. Grønner ut på brunt, grønnsak er sunt, påstå fornuft. Ingenting er like kult, det er gult og blått, stemmene er talt opp. Resultat over folk, mindre metning, mer talk. Nordtuk som om det var rett som skulle tatt en spurt. Eksponert, eksplodert og fingeren til en hater. Jeg kunne beskrive hvordan livet er delt opp i farger. Ville gjemmelt deg et bilde av sorthet og anger. For ingenting er gratis, ingenting er lett, ingenting blir rødt før det har vært violett. Gråsona henger løst her i vinden, men jeg har det fortsatt fett, ey. Spiser ikke roast beef, men jeg etter rock beef. Hør etter når vi synger i synestesi. Ingenting er gratis, ingenting er lett, ingenting blir rødt før det har vært violett. Gråsona henger løst her i vinden, men jeg har det fortsatt fett, hey. Nice, man. Ja, det var det vi hadde om farger. Nå kan vi jo være så ekle å minne folk på her, at det her gjør vi jo, altså det er ikke noen tekst vi skriver
i forveien. Vi gjør jo det litt sånn på sparket. Jeg synes jo det en god, god læring. Har jukselapp. Ja, vi har jukselapp. Det blir jo pent nødt til. It ain't about that freestyle shit, you know. Men, folkens, til neste gang kom et nytt tema. Synes det var veldig god aktivitet i kommentarfeltet nå. Kom med et nytt tema som vi enten skal synge, rappe eller et eller annet om. Eller om dere kjenner noen dere skulle sett her hos oss. Ja, det var fett. Hadde vært sinnssykt kult, fått noen andre gjester. Så bare tips meg om dere kjenner noen. Utover det, ha en fortsatt fin kveld, folkens. Peace out. Ha det godt. Kust out. Abonner og sånn da, tommel opp. Er du klar for låt? Mm-hmm. Fett.